Middagspausen endelig over, og Fixed Limit-gjengen tilbake ved bordene. Det kun 30 spillere igjen. Og vi nede på 5 bord altså, det ganske enkel matematikk. Nå står vi ved den gjengen som var TV-bordet, og de har vi jo fulgt en stund. Røsøk. Hvordan har dette her gått så langt, føler du? Nei, litt opp og ned, sånn som det er livet om dem. Så får vi snart finne en hånd å gå med og satse på det går opp, men man henger på topp 30, så har det jo gått bra så langt da. Så får vi se. Du, det litt deilig å slippe å sitte ved TV-bordet også, eller? Nei, altså, det både plusser og minuser med det. Man blir jo kanskje ekstra fokusert når man sitter på TV-bordet, og så det også noe minus med at det litt stress, men begge deler greit. Bratislava så langt? Nei, veldig bra arrangement, så vi fornøyd med her. Og så skal pokerresultatene komme i løpet av uka som kommer. Lykke til. Takk for det. Og så må vi gå bort og se hvordan det går, for det noen med noen grove stekker her. Ja, så grovt det ikke det. Kan jeg få til å bli med deg i den hånda her nå, eller? Skal du se på den? Ja, skal jeg se på den hånda her? Jeg skal ikke si det til... Jeg kommer ikke til å si det, altså. Det vel Kings da, rekner jeg med. Ja. Jeg har ikke lov til å si det høyt. Men det har gått greit så langt, eller? Ja, jeg har hatt utrolig utur så langt, men... Ja. Ja, det ser jeg på chipstacken din, at her har det glidt dårlig. Ja, det jo faktisk det. Men ja, det går greit, det går veldig bra. Tilbake på TV-bordet i morgen, kanskje, eller? Finalbordet, ja. Ja, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Lykke til. Takk. Ja, det høye forventninger til for alle som inne her nå. Stig og Kjetil, dere får ta oss videre gjennom resten av dagen.